Velkommen til webinar om voksne med reguleringsvansker. I voksenlivet så forventes det at vi sjonglerer ulike oppgaver. Det krever evne til planlegging og organisering, til å være disiplinert, til å huske ting og til å jobbe mot langsiktige mål. De som strever med dette, blir gjerne utsatt for stigmatisering og moralisering. Jeg har møtt voksne som gjør sitt beste for å møte kravene både de selv og andre stiller til dem, og som føler at de ikke mestrer eller sliter seg helt ut. De kjenner på skam og utvikler gjerne et lavt selvbilde og kanskje også psykiske plager. Men dette kan som regel forhindres. Kunnskap om disse usynlige vanskene, som faktisk er ganske vanlige i befolkningen, ikke bare hos de som har ADHD, kan hjelpe både de rundt og de selv å forstå utfordringene og kanskje også se styrkene. Det kan føre til at de kan finne gode strategier i hverdagen, samt at de får hjelp og forståelse, sånn at de får brukt ressursene sine på best mulig måte. I webinaret så vil jeg snakke litt om hva reguleringsfunksjoner er, om hvordan vansker med disse funksjonene kan vise seg hos voksne, og til slutt om hva som kan hjelpe. Webinaret utvikler samarbeid mellom ADHD Norge og regionalt fagmiljø for autisme, ADHD, Tourette syndrom og narkolepsi i Helse Vest. Reguleringsfunksjoner er viktige for å regulere atferd, følelser, oppmerksomhet og tanker. De kalles også egenledelsesfunksjoner eller eksekutive funksjoner. De kan sammenlignes med en dirigent som skal lede musikere i et orkester. Med en dårlig dirigent så kan det låte kaotisk, og på samme måte så kan livet bli kaotisk hvis hjernens dirigent ikke leder oss på en god måte. Reguleringsfunksjoner er derfor viktige for alt som vi foretar oss, som ikke kun går på instinkt og automatikk. Reguleringsvansker hos voksne kan arte seg ulikt. Noen kan være impulsive og intense, mens andre kan være rolige, uorganiserte og ha vansker med å komme i gang med eller fullføre ting. Noen har tankekjør og grubler mye. Enkelte kan tidvis framstå lite nyanserte og umodne, slite med å ta andre sine perspektiv og formidle det de føler, selv om de har et høyt intellektuelt nivå. Noen har vansker med muskulær regulering. Dette kan føre til muskelsmerter, noe Liv Larsen-Streif finner at rundt 80% av voksne med ADHD har i sin forskning. Reguleringsvanskene kommer som regel best fram når en må jobbe med noe en synes er kjedelig eller som en ikke er så interessert i, og fungering kan variere fra dag til dag. Dessverre så kan det bli tolket som om reguleringsvanskene er et viljestyrkeproblem og handler om at en er lat og ikke gidder, noe som selvsagt ikke er riktig. Voksenlivet setter store krav til oss når det gjelder reguleringsfunksjoner, og kravene vil variere mellom livsfaser. I tidlig voksenliv så flytter en gjerne for seg selv. En skal betale egne regninger, handle, lage mat og gjerne studere. Hos noen vises vanskene først i denne fasen, siden det settes så store krav til egenledelse. Noen flytter sammen med en partner. Av og til kan partneren fungere som en ytre dirigent, som lager struktur i hverdagen, noe som kan være til hjelp, men også tære på forholdet, særlig om partneren ikke har fått informasjon og kunnskap om vanskene. Samlivsbrudd kan gjøre at vanskene kommer til syne for omverden når en ikke lenger har partner å støtte seg på. Hos andre vises vanskene best etter en har fått barn. Det er mye som skal huskes på og rekkes over med dugnader, smøring av matpakker, kjøring til fritidsaktiviteter osv. Og dette kan være ekstra utfordrende hvis en har reguleringsvansker. På grunn av arv så kan det også være at en får barn som har noen av de samme utfordringene som en selv. Det kan forsterke belastningen, og konfliktnivået i familien kan bli høyt. I tillegg til disse utfordringene, så krever dagens arbeidsliv gjerne at vi kan multitaske, tåle endringer i planer, sitte i åpent landskap og levere ting i tide. Noen har også hjemmekontor med mindre rammer og rutiner enn før. En del kompenserer for vanskene på jobben, men blir utslitt siden de bruker opp all energien sin på denne kompenseringen. Andre kan oppleve at de ikke strekker til å falle ut av arbeidslivet. I de senere årene så har det blitt satt fokus på ADHD i alderdommen. Og det er godt, for disse vanskene forsvinner som regel ikke når en blir eldre. Tvert imot så kan aldring medføre en svekkelse i noen reguleringsfunksjoner, og således forsterke vanskene. Kanskje sliter en mer med å ha mye informasjon i hodet samtidig, en kan bli mer glømsk, og ting går gjerne senere enn før. Det å slutte i arbeidslivet eller miste partneren kan gjøre at vanskene blir tydeligere. Andre har derimot lært seg å leve med vanskene og gjør det gjerne også til en styrke i noen sammenhenger.
Hvis en sliter med regulering, kan verden oppleves stressende, overveldende og uoversiktlig, og hvis den strekker strikken for langt, så kan den ryke til slutt. I utgangspunktet så er ikke stress negativt, men en normal og sunn reaksjon. Det som er negativt, det er om stresset er vedvarende, så kommer av at du ikke føler at du har kontroll i livet, og at kravene ikke står i forhold til det du har mulighet til å mestre. Det kan disponere for følgevansker, så dårlig selvtillit, depresjon og angst. I dagens samfunn så blir vi også bombardert med fristelser, for eksempel når det gjelder mat, og det er lettere å leve et liv uten fysisk aktivitet og med lite søvn. Sånn sett så kan en si at det er mer utfordrende å ha sunne vaner i dag enn det var for 50 år siden, og at det krever mer av våre reguleringsfunksjoner. Og vi vet at de med ADHD er mer utsatt for livsstilssykdommer enn den øvrige befolkningen, samt at de har større vansker med å følge opp behandling. Lite søvn, dårlig helse og lite fysisk aktivitet kan igjen bidra til at reguleringsvanskene forsterker seg, sånn at det blir en negativ sirkel. Heldigvis er det mange grep både de rundt og en selv kan ta for å få det bedre. Og for å kunne ivareta oss selv på en god måte, både fysisk og psykisk, så er det essensielt at vi har overskudd. Det får vi, og vi føler at vi har kontroll i livet og mestrer. Og for å føle mestring, så må kravene vi stiller til oss selv, og så andre stiller til oss, stå i stil med det vi kan klare. Dette vil redusere stress, og dermed også sjansen for at vi pådrar oss følgevansker. Og for å legge til rette for mestring, så må vi alltid bygge på personens styrker. Mange mennesker har store ressurser, så dessverre kan drukne litt i reguleringsvanskene, om de ikke får nødvendig forståelse og hjelp. Men noen med ADHD kan faktisk bli enere på sitt felt om de får brukt styrkene sine riktig. Egenskaper som utålmodighet, stor intensitet og hyperfokus kan for eksempel gjøre at en kan bli ekstremt effektiv og dyktig på ting en interesserer seg for. Og det å lete etter styrken og bygge på det er derfor helt essensielt. Å sette realistiske mål som er konkrete og målbare er også viktig for mestringsfølelse. Det er lett å lage seg store, nærmest uoppnåelige mål. Og dersom en setter seg mål som er oppnåelige, og gjerne ett mål om gangen, så kan det øke motivasjonen. Når det gjelder å endre livsstil, som å få mer søvn, ete sunt eller drive med fysisk aktivitet, så er regelen derfor at litt er bedre enn ingenting. Og selv små endringer i livsstil kan ha god effekt. 10 minutters fysisk aktivitet om dagen er for eksempel mye bedre enn null. Og på samme måte så kan litt organisering være bedre enn ingen organisering. Jeg snakket jo med en mann med ADHD som sa at han hadde en stor skuffe med papirer i. Og mange ville jo tenkt at det var et håpløst system og foretrekt permer hvor alt var sirlig sortert. Men for han så fungerte det. Og tidligere hadde papirene ligget strødd rundt i heimen, men nå visste han at de var i den skuffa, og selv om han måtte bla seg gjennom en del papirer, så var det veldig mye enklere enn å lete rundt i hele huset. Så det å legge alle papirer i skuffa var altså et realistisk mål for han. En dame jeg snakket med hadde problemer med at hun stadig mistet lommebok og nøkler. I tillegg så skrev hun ned avtaler på lapper som hun ikke fant igjen. Og til slutt så kjøpte hun seg en filofax hvor hun skrev ned alt og fikk seg en veske hvor hun alltid hadde disse tingene. Noe som faktisk fiksa problemet for hun. Og for hun så funket filofax best, mens andre har nytte av apper på telefonen hvor hun kan legge inn avtaler, alarmer og påminnerer. Det viktigste er jo at en finner et system som passer for en selv og så lett å bruke. Og det er jo lite vits i flotte systemer hvis de ikke blir brukt. For reguleringsfunksjoner handler nemlig ikke om å vite hva en skal gjøre, men å gjøre det en vet. Og hvis ting blir for komplisert og ambisiøst, så blir det gjerne ikke gjennomført. Alle vet at det er lurt å ete sunt, drive med fysisk aktivitet og få nok søvn. Men problemet er jo å gjennomføre dette i praksis. Og dessverre så blir mange med reguleringsvansker møtt med formaninger om hva som er lurt. Men siden de jo allerede vet smertelig godt hva som er lurt, men har vansker med å få det gjennomført i praksis, så virker gjerne dette bare mot sin hensikt og skaper mer frustrasjon og stress. Faktorer som kjønn kan også være med å spille inn på hva forventninger du blir møtt med. I noen miljøer vil det for eksempel vurderes som mer uakseptabelt at en kvinne er impulsiv, urolig og høylytt enn en mann. Informasjon om reguleringsvansker og hva det fører til kan bidra til forståelse hos de rundt, både hjemme og i arbeidslivet.
Det kan redusere stress og føre til mer positive samspillsmønster og mindre konflikter. Noen vil ha nytte av å snakke med noen de er trygge på om hvordan en kan løse oppgaver på jobben for eksempel, eller om sosiale situasjoner og hvordan en kan håndtere dem. En fast kontakt på arbeidsplassen eller en venn kan være en god støtte. Og så er det jo viktig å huske på at har en sitt én mat og det, så har en kun sett én. Det kan derfor være at det som funker for én, ikke funker for en annen. Noen kan for eksempel trives godt med et forrykende tempo og mye action, mens andre vil ha det rolig og ta én ting om gangen. Derfor må alltid tilpasningen gjøres individuelt. Et gammelt kinesisk ordtak sier at dersom en skal behandle folk rettferdig, så må en behandle de ulikt, og det er det mye i. Derfor vil det òg være variasjon i hva strategier og verktøy som vil funke i hverdagen, men her vil jeg nevne noen generelle prinsipper. Det kan f.eks. være nyttig å dele større oppgaver og prosjekter inn i mindre deler. For å komme i gang så kan en identifisere det første steget og sette seg mål om å få gjort den delen uten å tenke på de andre delene. Det er òg lurt å legge opp til korte økter med pauser imellom. Mange måter det kjeder seg lett, så varierte oppgaver fungerer ofte best. Administrative oppgaver bør reduseres til et minimum. Oppskrifter for oppgaveløsning og sjekklister kan være nyttig. Å få informasjon både skriftlig og muntlig kan gjøre det lettere å få den med seg og huske den. Lister over hva som haster og absolutt må gjøres, hva som bør gjøres innen en viss tid, og hva som kan vente, kan hjelpe en å prioritere. Motivasjon kan være utfordrende, og derfor så bør en gjøre det en har minst motivasjon for, når en har mest energi. Belønning etter utførte oppgaver kan også hjelpe på motivasjonen. Det kan være alt fra å krysse av på at en er ferdig med en oppgave, til at en kan ta en pause og gjøre noe en liker. Dags- og ukesplaner med oversikt over oppgaver kan gi bedre rutiner og forutsigbarhet. Mange har òg nytte av ulike planleggingsapper på mobilen, samt alarmer og påminnere. En del med ADHD er tidsoptimister og klarer gjerne ikke å starte på oppgaver før fristen er rett rundt hjørnet. Da kan det være lurt å sette seg delmål underveis og ha tidsfrister for dem. Det er òg viktig at det fysiske miljøet er så optimalt som mulig, og mange bruker unødvendig mye energi om de må jobbe i åpent landskap med mye stimuli rundt. Bruk av støyreduserende hodetelefoner, mulighet for å skjerme seg og reduksjon av forstyrrende stimuli kan hjelpe mange. Noen jobber bedre med en pult så de kan justere så de kan stå ved. Gode organiseringsløsninger som gjør hverdagen enklere, som å ha ting på en fast plass, kan òg være nyttig. Det er òg viktig å alltid se dagen som helhet. Kanskje fungerer en tilsynelatende godt på jobb, men blir unormalt sliten, sånn at det går utover familien når en kommer hjem. Da bør en gjøre det sånn at en får litt lavere krav på jobben. Og for å få mulighet til å ha en overkommelig hverdag hvor en òg kan ha fokus på å ta vare på seg sjøl og få gjort ting som gir glede, så må det altså være en balanse mellom jobb og fritid. Regulering handler jo òg om følelser, og dersom en sliter med følelsesregulering, så kan en lett komme opp i konfliktsituasjoner. Det å trene seg på å gå vekk eller si stopp til seg sjøl i situasjoner en ser kommer til å eskalere, kan hjelpe. Det er òg viktig at de rundt ikke går inn i diskusjoner når en er i affekt, men tar opp ting når en er rolig og tilgjengelig for det. På samme måte så er det viktig at en sjøl tar opp ting når andre, f.eks. barn, er rolige og tilgjengelige. Dette var bare en liten smakebit på et stort og viktig tema. Det finnes en rekke ulike programmer og verktøy for å gjøre livet lettere for de som har reguleringsvansker. Her har dere fått noen få tips og litt generell info. Uansett så håper jeg dere har lært noe nytt, og så vil jeg takke dere så mye for at dere fulgte dette webinaret. Tusen takk for meg.